Ja, jeg blir sint. Hvis jeg ikke hadde blitt sint, så hadde jeg ikke blitt engasjert. Kort og godt. Og jeg kunne jo selvsagt bare ha mistet motet, men da hadde jeg gitt opp. Og det som opprører høgnorskbruker Lars Toralf Storstrand er den språklige ståa i Norge. Ikke bare har bokmålet festet grepet, men nynorsken er både oppblandet og blodfattig. Det som var litt spesielt for min var at når jeg var ferdig med ungdomsskolen, så var jeg mildt sagt dritlei altså etter nynorsk. Men hva gikk det noen år, og jeg skrev bokmål på skolen, og så mastet jeg dialekten min, og så var jeg nødt til å begynne med nynorsk for å gjenvinne mitt særpreg, for å være meg. Sant? Og det handler om identitet, dette her? Ja, visst handler det om identitet. Det handler ikke bare om det å være nordmann, men det handler om å være meg. Og hvis jeg hadde snakket bokmål, og da kan jeg godt gjøre, jeg kan godt ta så herma. Jeg har ikke noe problem med å snakke Oslo-dialekt, altså. Men det er ikke meg. Altså, jeg er sånt, og sånn skal jeg snakke. Det handler altså om identitet, og det handler om et prosjekt. Prosjektet går ut på å få folk til å begynne å bruke høgnorsk, eller i-målet, det vil si nynorsk, sånn Ivar Aasen skrev det i sin tid. Når vi på høgnorsk skriver mellom i stedet for mellom, så har jeg til og med fått høyere folk sier det at ja, men Ivar Aasen, han skrev det mellom bakker og berg. Folk går rundt og tror at disse her revideringene faktisk er originaltekstene. Ivar Aasen skrev selvsagt mellom bakker og berg. Olav Thorheim tilhører den marginale delen av nynorskbevegelsen. Ei røsle som har vært preget av konflikter og oppsplitting, sterke og linne hokjønnsord har dannet grunnlag for splid og dype personkonflikter. I den innerste kjerne i en av disse fraksjonene finner vi altså disse to, Lars Toralf Storstrand og Olav Thorheim. De bor i Bergen og har fortsatt ikke kommet over skuffelsen over statens rettskrivningsnormal av 1938. Hva er det som er problemet med nynorsken i dag? Det er det som har hendt i førre århundre med rettskrivingsendringene i 1917 og 1938. De førte til at det ble et brått med den klassiske nynorske tradisjonen. Nynorsken har vært isolert fra grunnlaget sitt, og på den måten så har det vært et fattig og fargeløst mål. Røtene har vært kuttet av slik at jeg kan ta et døme. I dag så skal en innføre en ny nynorsk bibel. Det skal være en revisjon av den nynorske bibelen. Og der går en da inn for å kutte ut en rad særmerkt nynorske ord for det at det har vært lite brukt, så det sier. Men det er det ikke tenker på. Det er at mange av disse nynorske ordene som det har vært kvitt, det var heller ikke så mye brukt da de kom inn i bibelen. For da hadde en et helt annet prosjekt den gangen. Så var det å få Bibelen på nynorsk, det var en lekk i arbeidet med å reise nynorsken som et rent og fullgodt kulturmål. Fra Ivar Aasen grunnfestet nynorsken og fram til 1938 så var nynorsken i jamn og trygg framgang, og det var den høgnorske klassiske nynorsken som folk ville ha. I 1917 så var det valfridom mellom A-mål og I-mål, men likevel så var det I-målet som vann fram, det var det folk brukte. Og det var etter at staten prøvde å tvinge på folk den moderne nynorsken, at nynorsken begynte å bryte sammen. Tidligere så hadde en nynorske skolekrinser både i Nord-Norge og i Trøndelag, og nå er det ikke mye hatt. Så den nynorsken som ble innført og som vann fram, det var den klassiske høgnorske nynorsken. Og den nynorsken folk har valgt vekk, og så har smuldret bort, det er den moderne nynorsken. Det er det skolemålstatistikkene viser. Men hva har høgnorsken å bidra med i dag, i 2006? Jo, den har det mellom annet å bidra med at den river grunnen under dårlige ideologier, som til dømes nazisme og fascisme. Nazisme og fascisme, de har sine røtter i mindreverdighetskompleks. Og mindreverdighetskompleks, da får du når kulturen blir brutt ned, og kulturen nemlig brutt ned som en følge av at språket blir brutt i filibeta. Enkelt og greit. Så det er viktig å bevare språket, bevare nasjonalkjenslo. Og liksom denne her måten som en tenker på i dag, at han er nasjonalist. Fy og fy, liksom. Det er ikke noe galt å være nasjonalist. Men når en begynner å bli mindreverdig, kjenner på mindreverdskjensler,
så må en prøve å blåse seg opp på en måte, og da griper en fatt i ekstreme verkemidler. Men når folk har nok med en solid fundert kultur og en solid fundert språk, så prøver en ikke å hevde seg selv over andre. Men er det ikke et 1800-tallsprosjekt? Nei, det er ikke et 1800-tallsprosjekt på grunn av at språk er en levende organisme. Og den dagen du gir opp, det er da det blir fatalt. Og det er vel det vi opplever at Noregs Mållag og disse her har. De har gitt etter for fatalismen. De går rundt og tror da at nå må vi heller bevare det som vi har, i stedet for å stå i kampen. Sant? Og det er da du ser at det er der, sånn som det norske samlaget, sant? De kommer så inderlig til kort. Sant? Du bruker ganske mange timer hver uke på å kjempe for høgnorsken og i målet. Kan du forstå at enkelte synes at det er litt sært? Ja, en kan alltid bruke en tid på andre ting, spille fotball eller legge kabal eller det. Altså, jeg kan ikke skjønne at med hvorfor det liksom skal være noe som skal være sært, det at vi faktisk har et prosjekt og ønsker å bygge noe og skape noe. Vi har et mål med det vi gjør, i stedet for at andre kanskje gjerne holder på med mer eller mindre meningsløst tidsfordriv. Så det som er føremånen med den høgnorsken vi arbeider for, det er det at han er et konstruert språk, kan du si, som er utformet i samsvar med et vitenskapelig oppbygd målmønster. I motsetning til den nynorsken som vi har i dag etter en rad ulike rettskrivingsendringer og så er full av særregler og inkonsekvenser, så er høgnorsken grei å lære seg. Det ligger noen få enfelde prinsipp at om så gjør at en kan tilegne seg høgnorsk uten å være filolog for å skrive. Til dømes så har vi i høgnorsken et sentralt prinsipp som heter sammenhengslova. Og det sier at når du skal bøye et ord, så skal rota åt det ordet skal være med i alle bøyingsformene. Til dømes så heter det å seie, sagde og hev sagt. Og der ser du at G-en han gjenger att i alle ledd og synes sammenhengen til andre ord som er utledd ord samme rot, til dømes segn og såge. Og på samme måte så har vi ordet jente, det er skrevet med G-J først. Og det henger ihop med at det ordet, det kommer fra verbet å gantast, så tyder å ha det moro. Med fare for å fornærme høgnorskbevegelsen, det kan fremstå som litt gammelmodig, hele dette høgnorskprosjektet. Men de to høgnorskentusiastene vi møter i Bergen er ikke gamle, nostalgiske menn i strikkajakke. Olav, som er redaktør for høgnorskbladet Målmannen, er ikke mer enn 26 år. Hvor gammel var du da du bestemte deg for å begynne med høgnorsk? Jeg var vel bare 16-17 år. Var det ensomt? Til å begynne med så var det vel kanskje det, men det, etter hvert så fant jeg ut at det var andre som hadde tenkt på samme måte enn så meg. Så da ble vi etter hvert et nettverk av høgnorsk skrivende, og etter hvert så kom vi i gang med vårt eget blad som heter Målmannen. Hva tilførte dere? Nytt blod. Altså, det som var hovedorganet før var jo bladet Vestmannen. Og Vestmannen da var på midten av 90-tallet blitt til et blad som var fullt av gravskrifter. Og da er det jo stort sett, altså det er jo stort sett hva det kalles sånne minneord. Det står jo sant. Altså det er ikke noe livsliste. Altså de bare skriver om den heidersmannen der som er død, og den heidersmannen der som har vandret heden, og så sant? Altså det er ikke noe kampvilje igjen, sant? Og så du sitter igjen altså med en masse forne krigere, i stedet for folk som vil løfte sverdet. På 90-tallet så kan du vel si at det var en slags revitalisering av høgnorsk rørsla, på den måten at det kom med en god del unge folk som var interessert i å ta i bruk det her målet. Medan tidligere så hadde det vært en gjeng gamlinger som hadde noe sted på sitt, og uten å ha fått så mange flere med seg de siste 40 årene. En kunne på en måte snakke om at det hadde vært en slags ørkenvandring i høgnorsk rørsla siden 50-tallet.
Så du kan jo si at det har vært et slags opprør på den måten, at det kom inn nytt, friskt blod og nye tanker og nye strategier og framveger for hvordan vinne fram med det her målet. Har dere i høgnorskbevegelsen en sånn spesielt sentimental disposisjon? Det er nettopp den sentimentale disposisjonen som har vært rådende tidligere, som vi er imot. Vi mener at målrørsla har hatt noe vesalt over seg, at den liksom har tenkt smått og hatt en veldig attendeskådende holdning, kan du si, og vært veldig snevert opptekne av noen få ting, medan vi mener at målet må kunne takes til bruk på andre felt, og at den også må ha Jeg må trekke til seg folk som er interessert i forskjellige ting, også praktiske og naturvitenskapelige emner. Språket kan ikke være bare noe for filologer, det må jo også være noe for lærere og ingeniører og sykepleiere. Altså, språket jo også går inn i hverdagen for oss alle. En må jo kunne finne en tilnærming der som høver i vår tid, i stedet for å tildømes knyter det opp mot ensynt nasjonalisme eller venstre radikal politikk, som det har vært vanlig målløsla i mange år. Det er i dag mellom 50 og 100 aktive høgnorskbrukere, ifølge Olav Thorheim. Miljøet rundt målmannen i Bergen kan du telle på to hender, og ærlig talt så ser det ut til at ungdom er mer opptatt av dette. Jakten på Norges nye superstjerne fortsetter. Idol er i Stavanger. Enn det her. Bladet målmannen har vi ei særgjerning og sette av på språklig emne med fylgjord for den norske målreisningen. Det trong for ordskiftet og et auka med vitt de grunnleggende spørsmål i målsaki. Norrønt. Som gammelt. Samisk. Nei, er det ikke. Nynorsk. Det er jo norsk da. Se da. Jeg vet det. Har ikke lært fyrre klasse. Bladet målmannen hevder i å sette søkelys på språklige emner med for den norske målrennen. Nå leser du ikke det det står, da. Nå leser du det du tror det står. Ja, det er det jeg tror jeg står. Jeg leser norsk, da. Det er sånn rart norsk. Det ser ut som sånn gammel norsk. Sånn skikkelig gammel norsk. Så det står at bladet målmannen hevder et eller annet om språk og sånn. Det er jo et argument som av og til blir brukt mot nynorsken generelt, at det er så vanskelig å forstå. Når det kommer i dette tilfellet, så må jeg si at jeg skjønner at argumentet dukker opp, fordi dette er en målform som nok blir oppfattet også av mange nynorskbrukere som gammel eller foreldre. Det sier Ottar Grepstad, leder ved Nynorsk Kultursenter i Ørsta. Hvor står høgnorskbevegelsen i dag? Den er nokre små, men nok så aktive miljø. De har, må jeg dessverre si om det, absolutt ingen innvertner på den kulturpolitiske dagsordenen rundt nynorsk. De har nok plassert seg på en sidelinje i det norske kulturpolitiske ordskiftet. Om de har noen innvertner på framtidens utforming av den nynorske rettskrivingen, er jeg også veldig i tvil om. Er dette en gjeng med romantikere? Det er jeg ikke sikker på, men de har en idé om et språksystem som de mener er mer logisk og mer konsekvent enn det som det moderne nynorske språksystemet er. I det ligger ikke noen romantikk, det ligger alvorlig språkfaglig vurdering bak hos mange av disse, og de er veldig gode i det språklige mange av dem. Men som strategi for å bruke og utvide bruken av nynorsk, så går dette feil vei. Er målfolk mer kranglete enn andre folk? Nei, men nynorsk er nok et språk som angår sjela til folk i større grad enn det er ikke så mange bokmålsbrukere som brenner så veldig for bokmålet sitt, som en del nynorskbrukere gjør for sitt språk. Og da kan fort spørsmål som andre mener er uvesentlige bli veldig store. Det kan i noen tilfeller sammenlignes med den religiøse sekta sine funksjonsformer, at saken de blir så viktig at du ser ikke dimensjonene og proporsjonene. Kan man da si at høgnorskbevegelsen er religiøs? Ikke i negativ forstand. Det er et vanskelig ord, det er religiøse, fordi det kommer helt an på om du selv har et positivt eller negativt forhold til det ordet.
men i sin inderlighet og sitt engasjement og overtygning om at de har rett, så ligger det nok av det religiøse. Men kjære vene, altså hvis han ikke hadde den inderligheten og det engasjementet, så var det mye som hadde sett annerledes ut på denne jorda. Om en ukes tid så feirer Norges Mållag 100 år. Høgnorskbevegelsen er vel strengt tatt ikke til stede på den festen? Det håper jeg de er. De hører med. Selv om jeg sier at deres strategi er ikke min strategi for fremtiden, og at de er på sidelinjen kulturpolitisk, så hører de med som en del av bredda i Målrørsla. Det synes jeg vi skal ha respekt for. Hvis de selv ikke vil være der, så er det deres sak, men jeg håper jo ikke de ikke er blitt inkludert. Er det mye spill av krefter her? Hvis de hadde vært en stor organisasjon med mye folk, så hadde det vært spill med krefter. Men det ligger nok også i dette at det finnes åpenbart faglig spennende folk i dette miljøet som Nynorskrøsla ville hatt større glede av hvis de hadde valgt å prioritere kreftene og strategien sin annerledes. Har det slått dere at dette toget kanskje har gått for 150 år siden? Jeg vil ikke si at toget har gått, men det er noen som prøver å få oss til å tro at det er gått. Hvor er høgnorsken om 50 år? Jeg tror han har vokst, og så har han utkonkurrert en god del av de som holder seg til det som jeg kaller for samnorsk, altså det som de offisielt heter nynorsk i dag.